I dag er det langfredag, den dagen da Jesus ble korsfestet, for vår skyld og for å gi oss et evig liv. Jesus banet veien for å ta på seg vår skyld, og han vant over døden, og han ga oss evig liv. Jeg skal lese fra vår Herre Jesus Kristi lidelseshistorie, og der står det skrevet om i evangeliet etter Matteus. Så førte de Jesus bort for å korsfeste ham. På veien ut møtte de en mann fra kyrene med navn Simon. Han tvang de til å bære korset hans. Da de kom til et sted som het Golgata, det betyr hodeskallen, ga de ham vin blandet med galle. Men da han smakte på den, ville han ikke drikke. Så korsfestet de ham, og de delte klærne mellom seg ved å kaste lodd over dem. Siden ble de sittende der og holde vakt over ham. Over hodet hans hadde de satt opp en innskrift med klagen mot ham. Dette er Jesus, jødenes konge. Sammen med ham ble også to røvere korsfestet. En på høyre og en på venstre side. De som gikk forbi ristet på hodet og spottet ham. Du som river ned templer og bygger det opp igjen på tre dager. Hvis du er Guds sønn, så frels deg selv og stig ned av korset. På samme måte hånte også overprestene ham, sammen med de skriftlærde og de eldste. De andre sa, andre har han frelst, men seg selv kan han ikke frelse. Han er jo Israels konge. Nå kan han stige ned av korset, så skal vi tro på ham. Han har satt sin lid til Gud. La Gud redde ham nå, om han har ham kjær. Han har jo sagt, jeg er Guds sønn. Også røverne som var korsfestet sammen med ham, hånte ham på samme måte. Fra den sjette time falt det et mørke over hele landet, helt til den niende time. Og ved den niende time ropte Jesus med høy røst, «Eli, Eli, lema sabachthani!» Det betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Noen av dem som sto der hørte det og sa, «Han roper på Elia.» Og en av dem løp straks fram, tok en svamp og fylte dem med vineddik, satte dem på en stang og ville gi ham å drikke. Men de andre sa, «Vent! La oss se om Elia kommer for å redde ham!» Mens Jesus ropte igjen med høy røst og oppga ånden.